du Tone, de der nøttene oppe i denne bollen, de var veldig harde. Og så sier hun Tone, ja, jeg tenkte på det samme, og ikke bare var det harde, men det smaket litt lakk også. Ja, hun var helt enig, dette var ikke bra saker, så, men han der servitøren blir sikkert kjempefornærmet hvis vi ikke eter dem. Ja, sier hun Tone, det blir han. Og så kom da den tyrkiske servitøren bort oss etter bingoen var over, og lurte på hvor bingokulene var blitt av. Hei, Eligari! Nei, men hei, Ingeborg! Det var veldig høyt, merke. Jeg var så glad at jeg skrek. Ja. Vi er fremdeles i studio, ja. Fordi jeg er faktisk på Kreta ja, nå. Når den her går ut til det ganske land, denne poddisen her, så ligger jeg forhåpentligvis på en solseng, mens barna er i hver sin klubb, ja. Med en paraplydrink i hånden. Å, så herlig. Det er drømmen min. Men det kommer jo aldri til å skje. Det kommer til å være at de skriker og gnager og kjefter og krangler og sier «Mamma, bæve meg! Mamma, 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 kom! William er...» Ja, så krangler de. Men illusionen min nå, mens jeg sitter i studio, men egentlig ligger på, er på charter, så er det illusionen min. Ja, for du beskriver noe framtida, rett og slett. Jeg gjør det. Når lytterne lytter, så er vi faktisk inn i fremtiden. Vi er der. Ja, det er vi. Og Ingeborg, denne podden i dag skal handle om... Sommer. Ja. Og da skal vi holde oss til det temaet. Ja, skal ikke det. Skal ikke du begynne med noen andre temaer inn i temaet? Jeg gjør jo det selv også da. Ja. Vi er jo dronningene av digresjoner. Yes, og innskutt i bisetninger. Ja. Mm-hmm. Og snakke munn på hverandre. Veldig. Og le. Ja, og hele fjase. Tiden. Ja. Men det er sånn vi er, ja. Rett og slett. Og vi vil være ekte. Det er viktig. Ja. Ja, og det er kanskje et av dagens mange tips. Dere der ute, vær alltid dere selv. Det kommer ja, det er viktig. Med. Det er viktig. Ja, det kommer viktig. Men ja, Kreta, jeg ligger jo der med min deilige skrått. Ja, selvsagt gjør du det. Gleder meg. Grilla, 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 som en sånn her beer can grilla kylling. Ja. Gleder meg vilt til å ta på meg bikinien. Ja. Og gå rundt og blotte skrotten min. Det er faktisk det eneste kjipe med å være et kjent tryne, synes jeg. Ja. Jeg elsker å være et kjent tryne, det er ikke det. Men det er ikke noe gøy når du går rundt i bikini. Nei. Og alle ser på rumpa di, får med hver eneste lille cellulittbit, skinkesteiken, huden, alt. Det synes jeg er veldig ubehagelig. Sånn, jeg går jo aldri i svømmehallen, for eksempel. For siste gang jeg var der, så var det så mange som liksom tenkte, så, er det ikke noe kjent med henne? Og så jeg synes det er så ubehagelig når du da er på ditt mest sårbare med kun bokstavlig talt et par tråder på skrotten. Så det er jo ikke en side ved ferien som jeg gleder meg mest til, det må jeg virkelig si. Ja, nei, men det skjønner jeg veldig godt. Og det du sier, typisk som badehall, da, så er du jo, må jo du dusje, for at det må jo en. Og det, da går jeg alltid inn på handicap-toalett og skifter, for jeg vet at i det sekundet jeg tar av meg badedrakta, så ser alle på puppene og på de andre tingene, og finner ut om dette, og så er folk ofte litt fæle, så det er sånn, ja, jeg så hun der lille karriengen der for hver, hun var jo dusjet borte på ADO-senteret, og herregud, hun har ikke tatt bikinilinjen, og jeg må si hun har henge pupper. Det er jo sånn jeg sier. Det er så stygt, ja. Ja, det er stygt. Ja. Så derfor så tenker jeg, det skal jeg i hvert fall spare deg for. Ja, for folk er styggere med kjente folk enn de er med vanlige folk, eller de er vanlige da, men man er det. Ja, en er mye mer kritisk da. For at en forventer vel kanskje at det skal være et sånt glansbilde hele tiden, eller en forventer, eller tenker at en kan være litt mer kritisk, for det er jo tross alt på TV, og da må det jo tross alt være litt grann bedre skinkesteik enn de andre skinkesteikene rundt omkring. Men sånn er det faktisk ikke. Sånn er det ikke. Så en er bare et menneske. Ja, og så jeg kommer til å pakke mange sarongemerker og sånne tunikar og sånn som jeg kan flyte rundt i på stranden og ved bassenget ved poolen. Ja, men Ingeborg, du skal faktisk gjøre noe i ferien din som du egentlig ikke liker, for du har jo noe å fortelle der. Ja, men du tenker med chartertur. Ja, jeg er jo ikke, jeg har et litt sånn anstrengt forhold til charterferie, men etter man får barn, så er jo chartertur egentlig tipptopp. Dette er jo en ferie kun for barna på deres premisser. Ja. William på 6 skal i sånn klubb for 6-11, og Elise på 12 skal i en sånn egen pubisklubb, som jeg kaller det, som er fra 12 år til 15, som heter The Hangout, hvor det ikke er lov for hverken voksne eller barn. Oi! Og så mens begge barna er litt sånn skeptiske, de har ikke lyst, og de er sånn, nei, vi vet ikke helt om vi vil i klubb. Men da har vi sagt at dere skal
I klubb. Dere skal, det tvunget, dere skal. Jeg ringte til Tui og sa, jeg vil gjerne bukke de, for plutselig tenkte jeg, shit, tenk om de fullbukket når vi kommer frem. Ja. Det jo krise, det jo derfor vi har bukket den ferien på grunn av klubbene. Ja. Og så sier hun, nei, det fullt. Og da fikk jo jeg harehjertet og sa at, nei, men altså, det jo hele grunnen til at vi har bukket tur med dere, jo for at vi skal ha klubber for barna, ja. Og det jo sånn de blir kjent med andre barn. Ja. Ellers så det jo ikke så lett, hvertfall for hun eldste, det ikke litt mer genert, ja. Og det ikke så lett å bare gå bort til noen. William på seks nok lettere bare til å leke med andre barn. Mm. Men så sjekket hun, og gudskjelov så tok hun feil at du må bukke på resorten, og du garantert, for jeg fikk jo helt jeg mistet jo følelse i hele kroppen nesten. Ja. Så vi visst garantert plass. På hangaround holdt det på the hangout. Så det tvunget. Så da har vi 2 timer hver dag hvor jeg kan kanskje ligge ved poolen da og kose meg. Ja, men det kan du. Men chartertur, ja det jo, jeg grugleder meg litt. For det første så det aller første gang i hele mitt liv jeg ikke i Norge om sommeren. For jeg synes jo uansett vær, selv når det regner her hjemme, så synes jeg det så fint her hjemme. Mm. Vi lever jo for den årstiden her med mørke vinter og masse snø og sånn. Og de lange lyse dagene, det jo så vakkert. I Norge. Helt nydelig. Så jeg litt, sånn, litt småsur for at vi reiser vekk, men jeg gleder meg også. Ja. Og så det jo, vi kjører jo all inclusive med paraplydrinker, og du vet sånn rosévin på dispenser. Tapp! Det smaker jo ræv. Det jo så surt som, det smaker jo eddik. Ja, det men vi drikker det fordi det gratis. Eller, ja. Det gratis i gåsene. Vi har betalt en formue for denne turen. Men da må man jo, vi jo norske, vi vil jo ha value for money. Ja, så vi da utnytter jo det på det grøvste. Ja. Og så det gratis is for barna. Ja, det med sånne egne automater så William kan gå og bare fyre i seg is hele tiden. Ja. Oi. Men sist vi var på charter, da var vi på Granca. Ja. Og da, men det var jo, da var vi på en litt sånn engelsk resort. Ja. Og det første gang i hele mitt liv, både mannen min og jeg følte oss kjempetynne. Vi var altså så fornøyde med oss selv. Vi bare, vi så tynne vi. For der var det veldig mange engelskmenn som var veldig rosa i fargen. Sånn typisk klisjé av en engelskmann. Mm-hmm. Og de var veldig store, noe jeg elsket. Ja. For da følte jeg meg veldig tynn. Ja. Og alle, det var kanskje bare oss og faktiske fostre, ikke fostre født på 90-tallet, men ekte fostre, altså babyer som ikke hadde tatueringer. For alle, til og med bestemødrene, det jo hot med tatueringer, men når bestemor på liksom 70 år kommer med tatuering, ikke bare en liten en på armen, men hun har faktisk tatuering på hele brøstkassa, og på topless. Tatueringen går ned på puppene, og så ned på magen. Det var en som hadde sånn svær tatuering rundt navlen. Nei, det går ikke an. Nei, det var ikke så veldig fint. Og da følte vi oss både tynne og pene. Oi, gud, hvor deilig. Ja, så det var ganske deilig. Og da turte til og med jeg å gå litt rundt i bikinien, for da først var det masse engelskmenn der, så de visste ikke hvem jeg var. Og så følte vi oss så fine. Ja, det akkurat så det. Det var, jeg tippet du gikk rundt og det var tips. Virka på stussen. Jeg gjorde ikke akkurat det. Jeg var ikke så selvsikker. Nå tøffer jeg meg litt. Jeg synes ikke det var så behagelig. Men, men det var kjempe. Det var sånn klokken 3 var det bingo. Og det var sånn fashion parade langs poolen hver dag. Og det var sånn egen sunscreen foredrag hver dag for disse engelskmennene. På liksom 20 forskjellige språk. Ja. Så det var Granca, men nå reiser vi da til Kreta med en annen turoperatør, som jeg tror blir kanskje bedre da, for dette jo norsk resort med for det meste norsk og svenske som jobber der, så da får vi håpe det ikke blir så mye sånn bingo ved poolen og fashion show med sånn grusomme gavanter. Nei, men du vet at det kan nok godt hende at det de svenske guidene da, har laget et lite show fra scenen. For jeg har jo alltid det sånne barneshow, sant? Ja, det har de. Og så det jo, jeg synes det kjempegreier, sånn «Vatten aerobik ved poolen!» Så kommer den der musikken, den der turmusikken. Ja. Og så kommer de ut klokken 2 er det vatten aerobik! Og så kommer alle og skal begynne å holde på. Eller sånn, hva heter sånn vannpolo og sånn. Ja. Så, men det håper jeg barna kan jo være. Og så kommer jo alltid Coco the Clown, og det er show hver kveld, og Bamse kommer. Og, ta masse bilder. Jeg håper at barna blir liksom bare... Det kjempe, nå høres det som jeg ikke vil være sammen med barna mine. Det ikke sikkert at Elise kommer til å hoppe opp og ned for denne bamsen. Nei, men William vil jo like William vil elske det. Det høres ut som jeg ikke vil være sammen med barna mine hele tatt i løpet av ferien. Men det vil vi jo. Men som alle foreldre vet, happy barn... Er like happy foreldre. Ja, gnålete sure barn er like
grusom opplevelse for foreldrene. Så det, ja. det er jo derfor vi drar til Kreta, for at de skal ha det tipptopp. Ja. De skal få så mye de bare vil, de skal få så mye brus, de skal få alt de bare vil, og, men de skal I klubb. Ja, men det synes jeg en god deal da. Ja. At de, men jeg tror de kommer til å elske det, for det som du sier, der, da møter de masse andre norske unger, og så får de nye venner. Og det jo ja. Det som så gøy med ferie for unger, at de treffer nye og får venner. Og nå det så enkelt å holde kontakt, og hvertfall sånn som for Elise sendte ned på sosiale medier, og kan snappe til hverandre. Det så mye lettere. Jeg fikk faktisk en breveninje, jeg husker da vi var på, jeg tror jeg var Kreta da jeg var liten. Ja. En jente fra England, og vi ble pen pals. Ja. Ja. Nei, så moro. Ja, det moro. Jeg har ikke kontakt med henne nå, da, men nå det jo mye lettere med sosiale medier. Ja, ja, ja. Nei, fy søren Ingeborg, må si du offrer deg for ungene, altså. Du tar to veker på Kreta. Ja. Stakar. Og det jo så billig å reise på charterferie midt I fellesferien. Ja, det jo kjempebillig. Ja. Koster nesten ingenting. Kan jeg spørre hva du betaler? Å, vet du, det så dyrt. Altså, vi har jo måttet, vi har jo bare tatt en liten knert inn I lånet vårt. Inni Ja, og det jo kjempedumt å gjøre. Ja. Men det så dyrt. Ja. Så, nei, det var dyrt. Ja. Det kan jeg love. Jeg har ikke lyst til å oute prisen. Nei, det var dyrt. Det var dyrt. Men det var ikke sånn kjempe. Jo, det var dyrt. Ja. Jeg synes det dyrt å bruke det på en tur. Ja. Men, vi kan snakke om det etter jeg har vært der, om det var verdt det eller ikke. Ja, det kan vi snakke om. Da kan jeg oute, ja, om det var verdt det, om det var... For ofte liksom ideen, jeg tenker jo... Jeg veldig romantisk av meg, og ser alltid for meg at, og jeg veldig positivt anlagt. Ja, jeg tenker ikke negativt, jeg tenker glasset mitt alltid halvfullt, ikke halvtomt. Ja, så jeg går jo alltid inn I ting og tenker at det kommer til å bli så idyllisk og så koselig, og alle blir så glad. Ingen krangler plutselig når vi reiser på ferie. Nei. Da det slutt med krangling. Ja. Ingen skriker til hverandre, Ryan, jeg, mannen min bare gode venner, barn ja. Idyll. Og det rett og slett, men jeg vet jo innerst inne at sånn blir det ikke. Mm. Og derfor så blir jeg jo skuffet hver gang. For det blir jo ikke sånn. Det jo ikke sånn, fordi om vi reiser på ferie så slutter alle å krangle, og de barna slutter ikke å nege. Og, Nei, det blir samme greia. Og tirre hverandre. Og, ja. Det begynner jo I flysetet, hvor det William og Elise begynner å prikke på hverandre. Og, ja. Men derfor så det bra. Det kanskje derfor de har sånne drinker på dispenser, slik at foreldrene bare skal suge I seg og bli fornøyde. Men de, altså jeg må jo spørre deg, for du jo dronningen av cocktail. Ja. Og de dispenserdrinkene og vinene smaker jo rev. Men det noe man kan gjøre for å liksom piffe opp? Masse. Den der paraplydrinken. Det kan du, nå tenker du på dispenser på Ja, for det kommer jo sånn ferdig mixet sex on the beach og sånne blå drinker og sånn. Som jeg tror ikke de så veldig sterke. Det sikkert ganske vant ut. Men hva det man kan tilsette for at det blir plutselig? Ja, vet du hva, det kan du. Nå kommer det jo litt an på hva smaker. Hvis du for eksempel tar en sex on the beach på tapp da, så har jo den en appelsinaktig, ananasaktig, ja, det masse sånn fruktsmaker. Men det jeg bruker å gjøre når du får det type drinker, det at jeg på siden så kjøper jeg litt av flaske brus. Ja. Som gjerne Sprite, kanskje tonic, det kommer litt an på. Og så fyrer jeg opp I litt grann kålsyre, rett og slett. Ja, for de så døve. De... Ja, de veldig sånn platte og døde og sånn. Så det, og så litt ekstra frukt. Ja, frisk frukt. Ja, for at når du på sånne resort, så tror jeg de har sånne fruktbufféer, og de står jo tilgjengelig nesten hele tiden. Ja. Og da går det an å bare sleise opp litt ekstra frukt og peise opp litt kålsyre. Så får du en litt mer sånn... Åh, det skal jeg gjøre. Og så isbit jo alltid viktig. Ja, det var godt tips. Masse isbit hele tiden. Og det smelter jo fort. Men jeg vet ikke, men du har jo vært masse I Hellas. Ja. Jeg har ikke vært så mye I Hellas, men hvordan vin og sånn der nede? Gresk vin synes ikke jeg så veldig god. Nei, ikke den litt sånn sur? Den litt sur og litt eddik, så du sier. Mm. Og ofte så får jo du deg på sånne her blekkekanne. Sånne husets viner på sånn blekkanne, jeg vet ikke om du... Nei, du har ikke vært så mye I Hellas. Nei, men veldig mange restauranter sånn, har jo dessert blekkanne. Men nå når du skal på resort, så tror jeg at de helt sikkert har både spanske og italienske viner på flaske. Men det må sikkert kjøpe. Det garantert ikke inkludert I all inclusive. Nei, for det bare en billig vin. Må du nok kjøpe på siden. Det må sikkert kjøpe. Men var det jeg snakket om? Vi var jo I Aten I fjor, du og jeg. Ja, det var vi. Ikke så lenge siden jeg var I Hellas. Ja, da vet jo du hva jeg snakker om. Ja. Med de kaggevinene. Ikke helt, men ja. Ja. Husker ikke det. Nei. Vi var jo kun på en restaurant som hadde gresk mat, fordi at reisefølget vårt ønskte jo veldig sterkt å gå på alt mulig annet enn det greske. Men vi klarte jo å dundre gjennom en dag. Og det var det billigste måltid vi spiste. Ja.
og vi elsker alt som billig. Ja, veldig. Ja. Jeg elsker det. Elsker det alt som billig. Ja. Men du, jeg bare kom på noe. Handler det om sommer? Ja, det handler om sommer. Ja, bra. Det handler om en gang jeg var på min aller første sydenferie. Selv. Oi, ja, gøy. Da reiste jeg ifra innerst i Sognefjorden helt til Tyrkia. Oi, ja. Hvor gammel var du da? Da var jeg 20. Ja. Og jeg reiste med en god venninne fra gymnasiet som heter Tone, datteren til bakaren. Men det skal ikke fortelle alt som skjedde der, for det egner ikke seg for alle sine øyre. Men du var inne på det med bingo på hotellet. Ja. For jeg har jo et ganske sånn spesielt forhold til bingo på Sydenhotellet. Den eneste gangen har spilt bingo. Og det som var da, det var det at vi fant ut, da, 20 år gamle Likari og 20 år gamle Tone, vi fant ut at vi må ha en liten pause fra festingen i kveld, så vi tar oss og går på bingo på hotellet. Kjempegøy. Og vi sette oss ned, og det ble delt ut bingoblokket, og det var masse folk som satt rundt bassenget, god stemning og alt sammen. Og så ble det da servert en bolle med nøtte. Og så sitter vi der da, vet du, og vi hadde jo med oss veskene våre og blyanter og penner da for å krysse av. Det i hvert fall sånn vi spiller bingo på Leikanger da. Vi krysser noe av og bingo, sant, og alt det der, og så får du, vinner du en kaffepåse eller en twistpåse. Så vi var jo helt i fistel der, og så sier to Tone plutselig, du Tone, det den nøtten oppe i denne bollen, det var veldig harde. så sier jo Tone, ja, jeg tenkte på det samme, og ikke bare var det harde, men det smaker litt lakk også. Ja, hun var helt enig, dette var ikke bra saker, så, men han der servitøren blir sikkert kjempefornærmet hvis vi ikke eter deg. Ja, sier jo Tone, det blir han. Så sier vi får bare svelle deg hele. Så vi svelte hele, eller så hadde vi jo tatt lurven og tærne våre og alt, så vi svelte hele nøtten, hele bolle. Du tuller! Ja, det gjorde vi. Og så kom da den tyrkiske servitøren bort til oss etter bingoen var over, og lurte på hvor bingokulene var blitt av. De hadde vi spist. Hadde du svelget alle bingo? Ja, vi åt opp robbel og bit, for vi ikke skulle få kjeft. Men de var så små, de bingo. De var det så små, ser ut som sånne bønner. Nei, men ja, er det tyrkisk bingo? Det ja, og da har det sånne blokker eller, ja, med tall, og så skal du, når du har fått det tallet som blir lest opp, så legger de en sånn bønnekule, eller bingokule da, på blokka. Og det ble satt frem i skål i lag med bingoblokkene. Men, når du 20 år fra Leikanger, og det i 1991, så trodde vi at det var snacks. Sånn spennende tyrkisk snack. Veldig spennende tyrkiske nørter. Så det jobber vi med resten av ferien. Og kvitt oss med bingokulene. Ja, det vil jeg tro. Nå sa dere til han, servitøren, at oops, we've eaten them. Ja, det var jo, hva skulle vi si? Åh, var det bingokule? Ja. Så det var han, kjempesmarte blonde norske damer. Ja, veldig kjekt. Og så lo han seg i hel, og selvfølgelig først så var han helt sånn uforstående, og meg og Tone, vi ble jo litt i villrede der, men det gikk bra. Gudskjelov. Det gikk fint. Ikke tenk på det. Nei, altså, det men jeg bare undrer at du kom deg til Tyrkia hele, for du har jo verdens dårligste stedsans. Ja. At du klarte å... Ja, det synes jo alle var veldig rart. Men det skal sies at når vi kom hjem igjen fra Tyrkia og landet i Oslo, skulle inn igjen til Leikanger, så var vi blakke. Ja. Så vi måtte ringe hjem igjen fra telefonkiosk, skal jeg si deg, til fasttelefonen til mora til Tone, og si at vi er blakk. Kan dere stå på busstasjonen inne på Hermansverk med penger og betale for bussbilletten? Ja, for du hadde ikke kort og sånn heller. Ingenting. Dere reiste med sånne reisesjekker og cash. Ja, vi hadde jo sånne magetasker. Ja. Med, og så i banken før vi reiste, så vekslet vi inn da til tyrkiske, jeg vet ikke om det var lire eller hva det hette den gangen, men vi vekslet inn en bunke penger. Den var tom når vi landet på Gardermoen. Fy sånn. Og vi måtte be tynt på våre skjelvende kne om at bussjåføren kunne la oss få sitte på gratis, og så skulle mammaene våre stå og betale. Tenk at dere fikk lov til det? Det fikk vi lov til. Ja, men jeg tar jo alt. Jeg bare fletter hår og tar på min luskofte, da får jeg ja til alt. Nei, men jeg fikk lov foreldrene, men det var jo 20 år, så da kan man høre hva man vil, men likevel. Sånn. Ja, men jeg bare tar på min luskofte og fletter hår, og så sa mamma ja til alt. Og hun sa ja til alt? Ja, nei, hun gjorde ikke det. Det var egentlig ganske strenge, faktisk. Men vi fôr av gårde, alene, meg og hun. Ja. Mm. Åh, uten mål og mening, men spiste bingokuler. Ja. Og det var jo en erfaring. Slang ikke noe fetene da. Det var ikke fetene. Mye bedre enn nøtter. Skylte det ned med vatten, for vi var jo etter hvert begynt å bli litt slunkne i denne magetaska, så vi drakk jo stort sett vatten på slutten av ferien da. Og åt bingokule.
Men sin tema sommer. Så ja. Mens jeg nå ligger på Kreta, ligger i Kreta, på Kreta. Ja, i Kreta. På Kreta. Det heter på Kreta. Ja. Det er øyvel. Så lurer jeg på, hvor du hen I verden da? Da jeg I Spania. Da du tilbake til Spania. Ja. Det nå skal du ikke til Leikanger også? Ja, jeg skal til Leikanger I mellomtida, og så skal jeg en tur til Leikanger etter Spania. Ja. Så jeg skal være litt I Sogn og litt I Spania. Og Sogn og Fjordane. Så det blir veldig fint, men jeg skal ikke på chartertur, sånn som du. Nei. Det skal jeg ikke. Nei. Men jeg veldig spent på å få referat når du tilbake. Det altså, jeg skal prøve, jeg skal ringe deg mens vi kanskje vi kan prøve å ta en liten speedpod mens vi der nede. Ja, ja. Da kan det blir ikke så bra høre. Kvalitet da, men vi kan ta en liten sånn 5 minutters oppdatering. Ja, det kjempegøy. Se hvordan det går med meg. Ja, men da må vi kutte ut, da må vi nok kutte ut de to faste spaltene, eller den faste ja. Spalta vår, Ekings cocktaillaboratorium, eller helgedrinken, og evalueringen må vi kanskje kutte ut da. Ja. For vi har faktisk ikke evaluert I dag. Nei, det har vi ikke gjort. Nei. Hvordan synes du det gikk? Forrige gang? Ja. Litt usikker, for at jeg følte igjen at det var veldig mange avsporinger på temaet som da skulle være hva du gjort siden sist. Og det ble en del avsporinger. Men bortsett fra det så var jeg fornøyd med evalueringen da. Ja, du fornøyd med evalueringen. Men nå har vi ikke fått hørt det enda da. Det veldig ofte når vi synes det dårlig så høres det bedre ut. Og omvendt når vi synes vi dritmorsomme så høres det bare bare fjas og fanteri alt ja. Sammen. Ja. Så den litt sånn... og da snakker vi munnen på hverandre. Og, då, men da tror jeg vi litt det jeg kaller for I fistel. Ja, vi blir jo veldig oppspilte, særlig når vi sammen. Vi lettantennelige begge to for oss. Ja. Men når vi sammen, Da når vi nye høyder ja, vi for oss selv. Ja, vi gjør det. Vi må roe oss litt ned veldig ofte. Veldig ja, ofte. For jeg følte at sist på det gikk ganske ræv, faktisk. Rett og slett. Jeg følte synes at, du det? Jeg synes det var... Ja. Så jeg veldig spent på å høre. Ja, for du synes selv at, og det veldig sjeldent, men du synes faktisk selv at du fortalte noe veldig kjedelig. Det var veldig kjedelig. Litt samt og kjedelig. Det tok litt tid å komme I gang, men sånn det. Ja. Men vi har med oss musa I dag også, da. Ja, vi har med oss musa. Vår lille husmus. Ja. Ja. Som Elikaris funn fra Loppis I Saint-Tropez. Ja, det helt korrekt. Og den jo da mus med X-faktor. Ja. Og den har, for deg som ikke lyttet til forrige podik, så den veldig søt og rosa. Og med en liten sånn, ja, hva var det du kalte det? Tulipanbalje? Nei. Ja, noe sånt. Balje det jo ikke. Balje jo kjempediger. Tulipankopp. En tulipankopp på. Og den... Blir snappet hver dag. Ingeborg snapper han trippelt og dobbelt de gangene du kommer I nærkontakt med musa. Mm, mm. Mens jeg snapper en snapp hver dag. Elsker å være I nærkontakt med musa. Ja, det veldig viktig faktisk. Mm. Sånn at den med I studio I dag også. Og I dag har den musa fått både klatre I stige, altså klatremus. Og hva var det du gjorde med musa? Men Nei, den har vært bademus, har du ikke vært med deg på bad? Det var bademus! Du har vært bademus! Ja, stemmer det. Ja, det hadde jeg glemt. Men så har vi fått et request, nemlig av din svigerinne Kibi. Ja. Hvor hun sa, den musa der må bli rett og slett fast gjest I podcasten vår. Og det har vært de to siste gangene. Ja. Det veldig fornøyd med. Ja, vi prøver jo å på en måte imøtekomme ønskene til lytterne våre. Og det kjempeviktig. Det viktig. Og folk kan jo gå inn på FaceTime da. Det kan de gjøre. Ja, men det har jeg lært av deg at vi skal alltid hause Facebooken vår. Ja, det viktig. Og hva heter Facebooken? Den heter Elikari og Ingeborg. Så at jeg lente meg inn I mikrofonen for å få det med. Ja, men si det med den der fine PR-stemma di. Elikari og Ingeborg. Veldig bra. Ja. For det så deilig å høre på. Mm. Men du, vi skal ikke... Har vi vært innom drinker? Føler vi at vi var innom drinker? Nei, vi må være innom drinker. Ja. For nå skal jo... Kan ikke du gi noen tips til noen god paraplydrink da? Siden jeg skal til paraplydrinkens fødeby. Ja. Fødeland. Ja, fødeland. Vet du hva? Den aller beste paraplydrinken jeg vet, ja. Det Sex on the Beach? Nei, ikke den. Åh, oh, den med kokos I. Herregud, nå står det helt stilt for meg. Med kokos I? Pina colada. Åh, oh, ja, den god. Åh, oh, den Pina colada. Den dødsgod.
Jeg elsker kokos. Ja, og i og med at vi i studio i dag, og alt går i en rasende fart, så har vi faktisk ikke fått tid til å kjøpe ingredienser, så dette pina colada må vi komme inn på nærmere litt. Men kan ikke du legge ut oppskrift uansett? Ja, jeg kan legge ut oppskrift på Face. På feseren. Gjør det. Men fortell kjapt da hva som i pina colada. Ja, men det jo rom, og det kokos, det Malibu, det jo en kokoslikør. Men kokosmelk da, eller? Ja, du har kokosmelk i den, og den med ananasjuice, det jo alle disse tropiske smakene da. Og så synes jeg det veldig viktig på pina coladaen å ha garnityr som litt en sprut med krem, og så et illerødt cocktail. Kissebær på toppen. Jeg elsker cocktailbær. Det er så godt. Ja, kjempegodt. Men du tar krem oppå? Ja, på helt på toppen, nesten som en milkshake. Altså, du bare spruter litt krem på, og så dundrer du på den der cocktail-kissebæret. Og så det jo viktig, jeg synes den best frozen. Altså, det betyr at du kjører den i en blender med masse isbiter i. Da får du den gode konsistensen, og den best frozen pina colada nydelig. Åh, men du, det må vi nesten lage neste gang. Ja, det kan vi gjøre. Ja, for jeg fikk litt, åh, det hørte så godt ut. Ja, det veldig godt. Men hvis du får den på dispenser, så skal du i hvert fall passe på at det sjukt masse is i. Da må du forlange til den der dispenser-bartenderen på resorten, til at du vil ha frozen is. Jorgos, ja, for eksempel. Jorgos. Eller, ja, hva det heter da? Du har jo han Kostas. Kostas. Dimitri. Hva heter alle oss til slutt? Oss. Kostas. Pulos og Pulos, er det noe som heter det? Jeg fniser alltid av de som heter det. Hva sa det? Det jo et vanlig etternavn, de heter Pulos. Ja, men hva med Stavros? Stavros Pulos. Jeg har så barnslig humor, jeg ler alltid av det. Jeg husker faren min alltid, det var en som het Stans og Pulos eller sånt, som faren min jobbet med. Det ler vi også mye av. Ja. Ja. Men det er lov. Det er lov. Men har du lyst til å vite hvordan går det på greske? Ja, det vil jeg gjerne lære. Yasu tikanis simara kala. Yasu. Ja. Yasu. Yasu. Ja. Ikke det hei? Hei. Yasu. Yasu. Hei. Tikanis simara. Tikanis simara. Hvordan går det i dag? I dag. Yasu tikamos simara. Ja. Yasu tikanis simara. Hva som skål? Ikke skål også yasu? Ja. Ja. Det kan du også si. Og så knuser de tallerkener. Ja. Det kanskje ikke det på Kreta. Nei, det vet jeg ikke. Jeg vet ikke, men når du skal bestille paraplydrinken din, så roper du bare bort til servitøren fra solsenga di. Ella. Det er kom. Ja. Og det ikke frekt, da får jeg ikke cocktailen i trynet. Nei, det sier Ella hele tiden. Ok. Det var Elikaris reisetips. Det var reisetipset mitt. Men du, skal vi avslutte med å si at pina colada absolutt det beste du kan bestille deg i paraplyverden? Ja, det hørtes helt fantastisk. Ja. Jeg fikk helt sånn tørre mandler av det. Ja, og det skal vi mekke neste gang vi møtes med ordentlige ingredienser ondt zoveit. Men vi må legge ut oppskrift også, for det mye lettere for folk. Og, ja, jeg skal legge ut på Facebook en oppskrift på pina colada den beste. Med Elikarivri som vanlig. Altid med Elikarivri. Ja. Men skal vi kjøre den her signaturavskjeden vår? Ja, jeg fniser alltid når vi skal gjøre det. Ja, for du blir så tatt på senga, du vil jo aldri at festen skal ta slutt. Nei, jeg vil ikke det. Men da må jeg prøve så godt jeg kan og fortelle deg at ha en kjekke helg, Ingeborg. Tusen takk, Greta, faktisk. Tusen takk. Og da sier jeg, vær snill med hverandre. Jeg synes det litt bra. Men det sitter bra enda. Den høres bedre ut når Ellen DeGeneres sier det. Ja, men be kind to one another. Det høres bedre ut enn jeg sier det. Jeg må jobbe den litt mer inn, merker jeg. Ja, du må det. Jeg må det. Men du blir alltid satt ut når du skal si det. Jeg blir klar.